kjempa Olof mange mil. Og nå skal vi senke Molde uten tvil. Siden 1985, da Tommy Smelt tok gullet hjem, har vi ventet på at det skal skje igjen. Det skal skje igjen. For det skal skje igjen. Nå skal pokalen til Åråsen, vi skal ta cupen hjem igjen. Nå drar vi seieren i land, så stå på alle mann. Nå lukter det gull. Kanarifugla flyr høyt i år. Ja, dette blir sesongen vår. Nå drar vi seieren i land, så stå på alle mann. Nå lukter det gull. Vi Norges beste lag, vi Lillestrøm, vi i slag. Og nå skal vi helt i topps på cupens siste dag. Kåren herjer som Pelé, Arild tar de første tre. Povel avslutter og sørger for trofeet. Serverer ballen rett på Casey's hode. Ned i beina, tvers over til strand. Som holder igjen til alle mann har kommet fram. Der kommer innlegget som alle venter på. Ball treffer midt i feltet. Søgaard Hoffer strekker fram en